Jeg takker for svaret. Først en oppklaring. Når det gjelder uforutsigbarheten, så jo den på grunn av at det skjer endringer. Plutselig det innstramming i tolkningen, og det selvfølgelig uforutsigbart for de som har gjerne drevet tilbud over tid, eller opprettet tilbud med bakgrunn av det som har vært praksis. Så etableres det forsøk, men det det bare noen som får være med på. Altså noen fagområder eller at tilbudet etablert innenfor en viss tidsepoke. Og det disse endringene hele tiden som uforutsigbarheten. Derfor det viktig at en skjærer gjennom, og det jo underlig at en skal måtte gjøre forsøk på det som har vært praksis i lang tid. Det uforståelig. Det altså sånn, at hvis du vil ta journalistutdanning på fagskolen, så det et tilbud i videregående skole som gjerne har foto som en del av utdanningen. Da har du relevant videregående opplæring som gjør at du kan komme inn på journalistutdanning. Men generell studiekompetanse, med alt det du lærer i løpet av årene på generell studiekompetanse, det kvalifiserer altså ikke til en slik journalistutdanning. Jeg tror heller ikke statsråden enig i at det en logisk tolkning av dette, men det altså NOKUT sin tolkning av dette. Og det disse tingene vi vil påpeke, og gjerne vil at det skal gjøres noe med. Det veldig fint at resultatet sjekkes, og jeg må si ikke minst at utbytte av utdanningene sjekkes. I dette tilfellet det pekt på at en skal sjekke om utbytte i forhold til inngangskvalifikasjonene. Og det klart at det kan godt være at fagskoleutdanningen et sted der en burde se mer på resultatet til slutt enn på hva som var der i begynnelsen. Så det en spennende måte å se på det på. Jeg glad for at statsråden uttrykker vilje til å se på dette, og håper at en aktivt kan jobbe for å skape denne forutsigbarheten. Jeg tror fagskoleutdanningen et særdeles viktig tilbud i de flokkene med ungdommer som vi nå vil ha kompetanse til, og som kan gå ut i en jobb etterpå.